Utvidelse av ordforrådet står sentralt i arbeidet med flerspråklige elever. På Hagaløkka skole arbeider de strukturert med fokus på ords innhold, form og bruk. De har blant annet en arbeidsform de kaller språkverksted. Språkverkstedet foregår over 2 6-ukersperioder per år. Ok, dagens ord er tolke i språkverkstedet. Og da vil jeg først at du tar 2 minutter, og så snakker du med den som sitter ved siden av deg om hva tenker du når du hører ordet tolke? Vær så god. Tolke kan være ikke forstå. Å tolke en skrift. Kan du se hvordan man har det? Ja. Kanskje det betyr å oversette? Ja, fordi oversette betyr å, liksom, å tolke til et annet språk som andre forstår kanskje litt bedre. Ja, men jeg kan kanskje si forstå. Ja, og jeg kan kanskje si oversette. Ved at elever sitter 2 og 2 sammen, kommer alle i tale. Og etterpå blir det lettere å ta ordet foran hele klassen. Og da vil jeg gjerne vite, hvem har tanker om ordet tolke? Å tolke kan være å fortelle og forstå. Tolke kan være å snakke. I språkverksted så jobber vi med læringsstøttende ord. Det er ikke-faglige ord. For eksempel reflektere eller tolke, som vi har hatt i dag. Ord som de ikke får forklart i boka, men som de trenger å forstå. Hva kan man tolke? Vanskelige ord. Som kan tolkes på forskjellige måter. Hvis jeg har 3 venner, og så gir jeg julegave til 2 av dem, da kan den ene venn som ikke fikk tro at jeg ikke liker henne, og da tolker hun det på en annen måte. Veldig bra eksempel. På språkverkstedet lærer elevene seg å snakke om ord. Tolke betyr å oversette på et annet språk. Da tror jeg vi skal prøve å nærme oss en definisjon, ja, dere. Tolke er en måte å si noe på. Det synes jeg var en kjempebra definisjon. Jeg tror vi skal prøve å få et par forslag til. Å tolke er å oppfatte og forstå hva andre prøver å si til deg, liksom. Ja. Er alle klare til å skrive nå, eller? Å tolke er å gjøre seg opp en mening om noe, for eksempel en tekst, en sang, eller noens kroppsspråk. Og det er mange andre eksempler også. Vi bruker det samme arket hver gang, fordi at da er det forutsigbart for barna, og da lærer de seg en fast gang, og de vet hva de kan forvente av en sånn time. Men så hender det jo ofte at vi bruker ordene til å gjøre andre aktiviteter, og spesielt i den perioden vi har språk og XT. Så er det viktig at vi har ordene på veggen i klasserommet, og at alle voksne, både tospråklige lærere og alle andre lærere, bruker ordene aktivt hele den perioden vi holder på, sånn at barna får det fra forskjellige kanter da. Ok, da skal vi gjøre en oppgave, og det handler om å tolke på forskjellige måter. Så er det deg og deg. En dag var Hodja i selskap. Hodja kom i de vanlige klærne sine, men alle de andre var fint pyntet. Først leser elevene historien i par, så de får en felles forståelse av teksten. Deretter skal elevene tolke teksten ved å sette sammen tegninger til en tegneserie med utgangspunkt i den leste teksten. Nei, det må det helt stort være. Men der tar han på seg pelsen. Her har vi tolket det som at her kommer han i de vanlige klærne sine. Og så blir han ikke lagt merke til fordi han ikke har sånne pynta klær. Elevene benytter ordet tolke i mange ulike aktiviteter for å få en god forståelse av ordet. Ok, gutter. Det hemmelige ordet deres, det er... Som en avsluttende oppgave i språkverkstedet får elevene utdelt hvert sitt hemmelige ord. Ordene har de jobbet med i 6-ukersperioden. Først lager de et tankekart ut fra det hemmelige ordet, og deretter en kollasj.
Tankekartet hjelper elevene til å spesifisere hva de kan vise i kollasjen. Den? Til slutt skal de andre elevene gjette det hemmelige ordet. Da får elevene bekreftet sin kunnskap og anvendt sin forståelse av ordet ved å formidle det til de andre. Da kan vi begynne med dere, kanskje? Vi har mye om naturen. Eller, ja, mest naturen, da. Alt som kommer utenfra, liksom. Mindre av dyr og mat. Og trær og steiner. Er det noen som klarer å gjette hva dette ordet er, eller? Ja, Niklas? Ressurs. Ressurs? Er det riktig, gutter? Ja. Det er helt riktig. Vi har litt om tekst og bilder. Ja, tekst og bilder. Og overskrifter. Overskrifter. Jessie, vil du? Sjanger. Ja. Sjanger, er det riktig? Ja. Språkverkstedet følges opp på den måten at de får med seg arket hjem, hvor de må ha underskrift av foreldrene sine. Og leksa er da å forklare ordet til en voksen hjemme. Og da har vi også sagt at det er greit for de som har foreldre hjemme som ikke snakker norsk, å forklare ordet på sitt eget morsmål. Det er mye forskjellig og kroppen.